Jeg skal snart fikse håret mitt. Det går ikke an lenger. Ja, dere ser jo. Det ser ut som jeg har på meg fake hestehale. Men det er ikke poenget med denne videoen. Men ja, hallo og velkommen til en ny episode med Løvetannbarna. Hvis dere har lyst til å sende meg deres historie, så kan dere sende den til meg på mail. Det som er viktig å vite før dere sender meg mail, er at jeg dessverre ikke tar imot mailer hvor dere står midt oppi noe nå. Men jeg mottar og leser opp mailer for dere som på en måte er litt, eller er ferdig med traumene på en måte, og har kommet et lite stykke på vei. Ikke fordi at de menneskene er mer verdt enn de som sitter og sliter, men fordi at videoen får mye mer tyngde av å vise de som har kommet seg forbi da. Fordi det er på en måte det jeg jo vil vise med videoen, at man kan komme seg forbi det på en måte da. Bare se på disse for eksempel. Som jeg alltid sier i starten av hver Løvetannbarna, så kommer jeg til å skrive trigger warning, hva historiene jeg kommer til å lese opp inneholder, sånn at dere kan spole til et tidspunkt som jeg også skriver, så dere kan hoppe videre dit hvis dere ikke vil høre på historiene jeg forteller. Første historie er fra en jente, og hun er 23 år gammel, og hun skriver: «Jeg har gått veldig mye frem og tilbake med meg selv. Jeg har skrevet min historie gang på gang og slettet den før jeg trykker send. Men denne gangen trykker jeg send, så kanskje dette hjelper noen, eller i hvert fall hjelper meg. Beklager om det blir en lang mail, eller om den er litt rotete.» Det gjør ingenting om den er litt rotete, det er min historie også. «Jeg kommer til å bruke falske navn i historien, slik at det blir enklere å lese, og det ikke deler privat informasjon. Jeg vil bare si til dere som allerede har sendt mail og tenker, faen, jeg sendte et navn, så kommer jeg aldri til å lese opp det navnet som står i mailen. Men nå forteller hun at hun har skrevet opp fake names, så da tenker jeg at det er greit at jeg leser, for da er det ikke reelt. Jeg har alltid vært ensom. Helt siden jeg gikk i barnehagen har jeg vært ekstremt dårlig på å skaffe meg venner eller snakke med andre mennesker. Dette har vært tilfellet helt siden barnehagen. Men historien min begynner i 1. klasse, da mobbingen begynte. Jeg var en helt normal jente. Jeg likte hester og klistremerker og prøvde så godt jeg kunne å passe inn med de andre jentene i klassen. Noen av guttene i klassen bestemte seg for å plage meg gjennom hele skoleåret. De spylte klistremerkesamlingen min ned i do, fulgte etter meg på lekeplassen, så stygge ting, startet rykter, slo og sparket meg. De truet med å drepe meg. Og som liten ble jeg selvsagt kjemperedd for å dra på skolen. Dette førte også til at andre på skolen begynte å plage meg. 7. klassinger lo og pekte, ødela leksene jeg brukte, og så videre. Kanskje det mest sårende og ekleste jeg husker fra denne tiden, var da guttene i klassen løp etter meg med en stor pinne og slo meg med den gjentatte ganger. Jeg sa ifra til en lærer, og da jeg sa jeg hadde blitt slått på rumpa, ba hun meg ta av meg klærne midt på skoleplassen for å bevise at jeg hadde vondt. Jeg gjorde som hun sa, og elevene som sto rundt meg lo. Til tross for at jeg hadde blåmerker, tok ikke læreren dette seriøst, og jeg ble nødt til å bytte skole på grunn av at alle guttenes foreldre sa at «sønnen min gjør ikke slikt», og kom opp med unnskyldninger. Lærerne på skolen sa «de gjør det fordi de liker deg», selv om jeg hver dag fikk høre at guttene skulle drepe meg hvis jeg ikke gjemte meg i friminuttene. Jeg trodde jeg skulle få det bedre på en annen skole, men slik ble det ikke. Jeg klarte ikke å skaffe meg venner. Klassen gjorde det veldig tydelig at de ikke likte meg, og den ene vennen jeg hadde måtte møte meg i skjul bak skolen, slik at vennene hennes ikke så at vi kjente hverandre. Jeg ble invitert til bursdagsfeiringer, men kun fordi det var et krav at alle skulle inkluderes. Jeg startet en blogg som fikk en del følgere, men fikk fort anonyme hatkommentarer fra de rundt meg. Jeg husker en gang kom hjem til moren min og sa jeg hadde blitt en sterkere person, og da hun spurte hva jeg mente, så svarte jeg «jeg tror jeg har blitt sterkere, fordi dette er første dagen jeg ikke gråt på skolen». På dette tidspunktet opplevde jeg også noen som påvirker meg den dag i dag. Broren min, som er en del år eldre enn meg, hadde en kompis på besøk, og jeg fikk lov til å se på dem da de spilte spill på PC-en. Broren min skulle fikse noe i huset, og sa han skulle komme tilbake, men at vennen hans Tom kunne fortsette å spille uten han. Da jeg spurte Tom hvorfor han ikke fortsatte å spille, så svarte han at han kunne gjøre det på en betingelse, og det var at han fikk ta på meg. Jeg var fortsatt et barn og hadde ingen erfaring med noe som helst, og jeg visste ikke hva jeg skulle si. Han begynte å kysse meg, tok meg på brystene og klagde over at jeg måtte spille med. Jeg gjorde det jeg fikk beskjed om, og etter en liten stund sa han at jeg aldri måtte fortelle dette til noen. Jeg holdt det hemmelig i flere år fordi jeg visste at Tom og broren min var gode venner, og fordi jeg skammet meg over at jeg ble tatt på den måten. Jeg var rundt 10 eller 11 år gammel da dette skjedde, og det gjorde bare ting vanskeligere for meg. Ting var fortsatt ganske jævlig på skolen, men jeg begynte å få følelser for en gutt i klassen. Jeg følte han ikke var som de andre. Vi pleide å sitte alene og snakke sammen, og han sa han likte meg. Jeg ble glad og spent. Aldri hadde en gutt sagt han likte meg. En dag spurte jeg om han hadde lyst til å finne på noe etter skolen. Han så seg rundt i klasserommet og sa, «Æsj, hva faen? Tror du jeg har lyst til å være med en sånn som deg?» Med hevet stemme, slik at de andre elevene skulle høre det. Utestengingen fortsatte, og jeg følte meg mer og mer ensom. Guttene i klassen tømte gammel klumpete melk i sekken min, plasserte tegnestifter på stolen min slik at jeg skulle få vondt da jeg satte meg ned, og spylte regntøyet mitt ned i do. De sa de kom til å holde en stor fest hvis jeg døde eller hvis jeg sluttet på skolen. Jeg følte jeg var på akkurat samme sted som i første klasse, men håpte på at ting skulle bli bedre på ungdomsskolen. Det ble det, i en periode. Jeg ble kjent med nye mennesker. En av disse var Louise. Vi hadde samme interesser, likte samme musikk, og jeg ble svært glad i henne. På denne tiden var jeg svært deprimert og usikker på meg selv, og jeg er helt ærlig veldig usikker på hvordan denne perioden av livet mitt egentlig var. Jeg endte opp med å få følelser for Louise, og jeg lurte på om jeg var bifil. Jeg husker ikke hvordan, men noen på skolen fant ut at jeg trodde jeg var bifil, og sendte inn stygge meldinger på bloggen min om hvordan jeg var oppmerksomhetssyk, og at jeg kun likte jenter fordi det var attraktivt for menn. Jeg endte opp med å slette bloggen min, og ikke snakke om følelsene mine på flere år. Jeg stengte alt inne og holdt alt for meg selv, og det var forferdelig tungt å håndtere alene. Alt i denne perioden er et stort rot i hodet mitt, men jeg husker hvordan hun fikk meg til å føle meg i begynnelsen. Vi fant på alt mulig sammen. Helt til hun en dag ringte meg og sa hun hadde snakket med vennegjengen vår og ønsket at jeg trakk meg fra gruppen. De følte jeg var for usikker og deppa til å være med dem. Jeg var knust, og jeg sto igjen uten venner. Jeg begynte på videregående og fikk en venn som fortsatt er min aller beste venn i dag. Så da jeg var 17 og hun hadde fylt 18, bestemte vi oss for å dra på en fest. Vi skulle begge overnatte hos personen som eide huset, så hun sov i sengen på soverommet mens jeg sov på sofaen i stua. Jeg ble fullere og fullere og endte på slutten av kvelden opp med å legge meg ned på sofaen. Alle hadde gått, med unntak av en edru gutt jeg hadde snakket med tidligere på kvelden. Han la seg ned ved siden av meg og begynte å ta på meg. Jeg klarte ikke snakke eller bevege meg. Han kysset meg og spurte om det var deilig, men jeg klarte ikke si nei eller riste på hodet. Jeg bare lå der i sjokk mens han fortsatte. Heldigvis ga han seg etter en stund før det utviklet seg til noe mer, men jeg visste ikke hvordan jeg skulle reagere på hva som hadde skjedd. Enda en gang følte jeg meg skitten over at en mann hadde tatt på meg. Og enda en gang skyldte jeg på meg selv for å ha puttet meg selv i en slik situasjon. Etter dette utviklet jeg en spiseforstyrrelse og ekstreme trust issues, i tillegg til at jeg fikk panikkanfall bare av tanken på menn som tok på meg. Jeg brukte også mesteparten av tiden min på å tenke på hvordan jeg skulle dø, og drømte om å forsvinne. Men alt er ikke negativt. Jeg er nå 23 år, og har 3 utrolige gode venner som er med meg gjennom tykt og tynt. Jeg ble frisk fra spiseforstyrrelsene, og har nå gått fra undervektig til normalvektig, hvis man kan kalle det det. Det tok lang tid for meg å skjønne at hva som hadde skjedd ikke var min feil, og at både Tom og han edrue på festen utnyttet meg og situasjonen de befant seg i. Det tok også lang tid for meg å forstå følelsene jeg hadde for venninnen min på ungdomsskolen, og hvem jeg har vært forelsket i løpet av livet mitt. Jeg skammer meg ikke lenger, og selv om ikke alt er perfekt, så vet jeg at jeg ikke er alene. Jeg vet at jeg har venner jeg kan stole på. Jeg har et støtteapparat. Jeg har en jobb jeg er ubeskrivelig takknemlig for å ha for øyeblikket. Jeg har en religion jeg tror på, og jeg har endelig akseptert hvordan og hvem jeg er. Og uansett om du inkluderer dette i en video eller ikke, tusen takk for at du bruker plattformen din til å dele historier som kan hjelpe andre, og takk for at du tar deg tid til å høre på andres opplevelser. Du gjør en god og viktig jobb. Jeg håper du har en fin dag, du fortjener det beste. En ting som er veldig feil, og som vi barn ble oppdratt til å tro var riktig, var at hvis guttene var slemme med deg, så betydde de bare at de hadde følelser for deg. Fordi det betyr at vi da hadde en oppdragelsesform som var at vold betydde at da var det noen som likte deg. Og er en ting som man bør slutte med, og som jeg håper man har sluttet med. Vi skal aldri lære barna våre til å utøve vold på noe som helst måte. Jeg synes det er ufattelig urettferdig det du gikk gjennom på ungdomsskolen. Barna er på en måte et eget kapittel for seg selv, men lærerne, du er 23 år, det er heldigvis lenge siden, men fremdeles i såpass nyere tid at dette her ikke burde vært vært lovlig på noen som helst måte. At lærere ber et barn om å dra ned buksa for å bevise at man har blitt slått, og når det først er blåmerker der, så blir det ikke trodd uansett. Det gjør meg eitrandes forbanna, hvis jeg kan si det på den måten. Du er en utrolig tøff jente, og det har du vært hele livet ditt. Jeg vet ikke, jeg satt mye og satt sånn her mye med knyttneven, for jeg ble så forbanna av veldig mye her. Jeg synes også det er ufattelig urettferdig at ditt syn på kjærlighet, om du har kjærlighet for gutter, muligens har blitt ødelagt, fordi at disse to guttene som tok på deg uten vilje ødela det synet. Jeg ble veldig glad for å høre at du har 3 veldig gode venner. Det fortjener du. Og så får vi håpe at de som mobba på den tiden her angrer nå. Så takk for at du deler din historie. Det betyr mye for meg at du vil det. Håper jeg du har kommet enda lenger på det året her. Du skrev jo til meg i fjor. I mars i fjor! Herregud! Neste historie er en gutt på 20, eller han er 21 eller 22 nå, siden dette her er for et år siden. Og det her er faktisk en gutt jeg kjente litt til på det tidspunktet her, som jeg tenkte jeg skulle lese opp historien til. Hei Nelly, jeg er en gutt nå på 20 år, og jeg har en litt annen historie enn andre, men velger å dele den selv om den ikke er så viktig som de andre historiene jeg har hørt. Jeg vil bare stoppe deg der og ikke tenke sånn, for det er ingen historier som er sånn verre enn andre. Alle har sine problemer som er viktig å ta hånd om, så man skal ikke sammenligne seg selv med andre. Ok, let's go. Skal prøve å fortelle den kort, slik at jeg får frem det viktigste. Alt startet da mamma og pappa skilte seg da jeg var 10 år gammel. Jeg skjønte ikke så mye da. Det eneste jeg visste var at mamma og pappa skulle flytte fra hverandre. Mamma flyttet 7 ganger etter at de skilte seg, og jeg hang med på lasset med henne. Helt til hun flyttet til Telemark da jeg måtte flytte inn til pappa, og kunne bare besøke mamma i ferien med tanke på skole. Når jeg bodde hos pappa var jeg så mye som mulig ute for å slippe å være hjemme. Vi kranglet over alt og ingenting. Jeg fikk ikke lage meg mat hvis det ikke var greit for han, og fikk ikke lage meg mat etter klokka 9. Jeg fikk ikke være hjemme alene, for han trodde jeg gikk rundt og stjal i huset hans. Jeg fikk heller ikke ha besøk fordi han mente vi bråkte så mye, så jeg var alltid ute så mye jeg kunne, men det fikk jeg også kjeft for. En dag fikk søsteren min en telefon av mamma, og som lurte på om alle vi ungene kunne møtes ute og spise. Jeg tenkte ikke noe over det, og tenkte bare at dette var hyggelig. Men lite visste jeg at vi kom til å få en trist beskjed. Og da fikk vi beskjed om at mamma hadde fått kreft. Mamma flyttet hjem igjen, og jeg flyttet inn med henne og typen hennes da. Når jeg flyttet inn hos mamma, sluttet pappa å ta kontakt med meg, og noen av de andre søskene mine hørte ikke fra han på lenge. Kun en telefon 2 ganger i året kanskje, men aldri spørsmål om jeg ville komme på besøk. Kreften til mamma ble verre og verre. Ettersom hun ble verre, så ble jeg også verre og verre med syken min, og skole ble vanskeligere og vanskeligere. Og det startet i 9. klasse. Men jeg har blitt kalt for stygge ting som jævla homse og faggot, jævla jente. Jeg ble også spyttet på og kastet vann på. Jeg tenkte ikke så mye over dette, og valgte derfor å ikke gjøre noe med det, fordi jeg visste at det var andre som slet mye mer enn meg. Kjære deg, ikke tenk sånn. Når de eldste på ungdomsskolen fikk greie på at mamma hadde fått kreft, så fikk jeg også slengt i trynet at det bare var karma for meg at mamma hadde fått kreft, fordi jeg var faggot og homse og de tingene der. Jeg fikk meldinger av anonyme. Håper snart mamma din dør. Hun fortjener å få kreft. På videregående så ble mamma verre for hver dag som gikk, og vi visste at hun ikke hadde så lenge igjen. Jeg begynte å skulke mer og var lite på skolen for å bruke tid med mamma, og da kjente jeg at jeg måtte snakke med noen, så jeg begynte å gå til noen som heter kreftomsorgen, og det er for personer som har kreft innblandet i familien, og det har hjulpet meg noe så sinnssykt mye. Det er gratis, og der trengte du kun å ringe inn eller sende melding til din psykolog og spørre om et møte, så fikk du en samtale så fort de hadde tid til det, og de gikk som regel 2 til 3 dager. I juni 2018 mistet jeg mamma i en alder av 17. Jeg husker det så godt en dag i dag. Mamma var sengeliggende i stua, hjemme i flere uker. Hun lå på sofaen i kanskje 2 uker uten å reise seg opp. Den eneste gangen hun reiste seg opp var for å gå på do. 2 dager før hun døde, så sitter vi i stua og hun løfter plutselig opp armene sine. Hun lager et kors over brystet sitt, og peker opp mot himmelen og legger hendene sine på magen. Vi tok det som et tegn på at hun var klar for å gi slipp. Dagen hun døde sitter vi alle søsknene i stua sammen med en lege. Alle er samlet, og mamma tar sitt siste pustedrag og gir slipp rett foran oss, og vi skjønner at hun er død. Jeg klarer ikke gråte mer enn noen tårer, for jeg skjønte ikke at hun faktisk var død. Jeg vet det, men det går ikke opp for meg. Sommeren går, og jeg gjør alt for å ikke tenke på det. Så det går mye i festing og drikking for å slippe å føle på smerten. Men det ender opp at jeg forteller vennene mine at jeg vil se mamma igjen, og at jeg er klar for å dø. For alt jeg ville var å se mamma igjen. Heldigvis klarte jeg å holde meg unna å drikke, og fant heller på ting som holdt tanken på noe annet, takket være vennene mine. 4 dager før mamma døde, så tok pappa kontakt med meg igjen og spurte hvordan jeg hadde det, og jeg svarte jo selvfølgelig at det gikk bra. Han ville jeg skulle flytte til han, men det valgte jeg å ikke gjøre, så jeg fikk meg en leilighet og flyttet for meg selv. Etter kort tid flyttet jeg hjem til pappa, for jeg klarte ikke å bo alene. Jeg bodde hos pappa i ca. 4 måneder før han kastet meg ut, og jeg måtte flytte til søstra mi. Der bodde jeg 3 måneder før jeg gikk til NAV og fikk meg en leilighet. Jeg bodde i den leiligheten i ca. 1 måned før jeg flyttet igjen. Jeg prøvde å begynne i andre videregående, men merket at det ble alt for tøft i lengden, siden jeg ikke hadde tatt meg tid til å sørge, og det er en ganske viktig del når noen nær deg dør. Stenger du inne den sørgeperioden, kommer alt til å komme på en gang, og du knekker, og det skjedde med meg. Jeg droppet ut av skolen 3 dager før avslutningen, og det er jeg glad for at jeg gjorde. Den dag i dag bor jeg i Oslo, og holder på å jobbe meg til toppen igjen. Har et supert forhold til pappa, og ting begynner å falle litt på plass igjen. Fortsatt en liten vei igjen å gå, men er godt på vei. Skal også begynne på skole igjen for å få meg utdanning. Tusen takk for at du tok deg tid til å lese denne. Håper dette er en historie som forteller noe viktig. Jeg slutt å klemme deg. Jeg visste ikke at du hadde det så vondt da jeg møtte deg. Men takk for at du delte din historie. Jeg vet at dette er en veldig viktig historie for de som sitter i samme situasjon, noe det dessverre er. Kreft er en forferdelig sykdom, og det tar vekk så utrolig mange bra personer. Det betydde nok alt for mammaen din at både du og dine søsken var der med henne til siste slutt. Du er en sterk fyr, og du har veldig rett. Denne sørgeperioden er kjempeviktig, og følelser som dette her, når man mister en person man står så nær, er så tung og så dyp. Den sorgen er så dyp og mørk, og det er så viktig at man får hjelp til å bearbeide den, så at du tok kontakt med denne kreft. Hva det sto? Kreftomsorgen. Det er jo et kjempebra tiltak at det finnes, det visste jeg ikke. Men det er trist at du var så ung og måtte på en måte finne ut alt det her selv. At ikke du hadde faren din på den tiden her som støtta deg mer enn det han gjorde, det synes jeg er veldig trist. Men takk igjen for at du delte historien din, og så håper jeg vi ses igjen snart. Neste og siste historie. Jeg tar det her som siste historie av 2 grunner. Den ene er at jeg møtte på denne jenta her i Pride Park i år. Vi har snakket litt på Instagram, og hun her er så søt. Hun er 18 år gammel, om jeg ikke husker feil, og har gått gjennom ganske mye greier. Jeg var litt full da vi snakket, men jeg var jo edru når vi snakket senere på Instagram. Hun sa hun hadde fulgt med på kanalen min i noen år, om jeg ikke husker feil. Så jeg synes det var veldig stas at hun stoppet opp og begynte å snakke til meg. Og den andre grunnen til at jeg velger å ta den historien nå, som den siste, er at den også er litt lang. Jeg har lyst til å fortelle deg min historie. Jeg kjenner meg veldig igjen i deg. Det er fint å ikke føle seg alene. Selv om jeg synes det er trist at du har hatt det litt trøblete. Sorry for at den er lang og kanskje litt uoversiktlig. Du får bare lese det du orker. Jeg vet liksom ikke hva jeg skal ta bort eller ta med, så ja. I know the struggling. Selv har jeg skrevet en bok om hele livet mitt, så det er ikke så lett. I hvert fall ikke når man skal sende dette inn til noen, så vet man jo ikke hvor mye man skal skrive, eller hva den andre personen, aka meg, hva vi orker å lese. Jeg leser alt, uavhengig av hvor mye det er, eller hvor trøblete det står, så det gjør ingenting. Hun skriver i hvert fall. Jeg er 18 år, fra bla bla bla, men nå bor jeg i bla bla bla. Jeg har ADHD og PTSD. Det står også at jeg har moderat til alvorlig depresjon på papirene, men jeg føler ikke helt det lenger. Mamma og pappa skilte seg da jeg var 4 år. Det var etter det at alt bare gikk i dass. Jeg og søsteren min bodde hos mamma og pappa annenhver uke, men hos pappa så var det ikke så bra. Det var mye kjeft, og jeg var alltid redd. Redd for å få kjeft og bli låst på rommet eller å bli kastet ut. Første gangen jeg ble kastet ut av huset hans var jeg 6-7 år gammel. Mormor og morfar hentet meg alltid på fotballbanen når det skjedde. Når jeg spilte fotball så var det en timeout for hodet, og jeg elsker det enda. Alle vennene mine var redd for pappa. fordi han ser og oppfører seg litt skummelt og krass. Jeg fikk heller ikke lov til å ha besøk av noen, og jeg kunne ikke dra på bursdager til klassekamerater siden han orket ikke å kjøre etter jobb. Da måtte jeg sykle. Noen ganger var det langt, men jeg gjorde det som oftest for å slippe å være hjemme. Han hentet meg alltid for sent på SFO, så de ansatte var nesten alltid på overtid. På skolen fikk jeg mye klager over at jeg stinka røyk og kattetiss. Pappa vasket ikke klærne mine. Kattene tissa i garderoben vår, og han og stemoren min røyket inne hele tiden. Veggene og taket var gule. Jeg smurte matpakker selv hver eneste dag, men jeg var for lav, så jeg nådde ikke opp til kjøkkenbenken. Derfor smurte jeg alltid maten min på gulvet, helt til jeg ble høy nok. Det var nesten aldri rent på gulvet, så maten min var full av små hundehår og støv. Dagene jeg var syk hos pappa, måtte søsteren min være hjemme fra skolen for å passe på meg. Tørke opp spy, holde håret mitt og vaske meg, selv om pappa var hjemme. På skolen så gråt jeg hver eneste dag jeg skulle hjem til pappa. De siste 2 dagene hos mamma, før det kom til en ny pappauke, gikk jeg bare og grua meg. Han banket oss ikke, men han drev med psykisk vold. Stemoren min, som han fortsatt er sammen med den dag i dag, hun har en datter som er 25 år nå, men var vel rundt 16 år på den tiden. Pappa behandlet henne som hans prinsesse, mens jeg og søsteren min, vi var ikke så veldig viktig. Sånn er det fortsatt. Eller, jeg har ikke kontakt med han lenger. Mamma prøvde sitt aller beste. Hun lagde mat, kjørte meg på treninger, vasket klær, ga meg omsorg. Hun snakket aldri negativt om pappa, men pappa kalte alltid mamma for jævla drittkjerring og masse mer. Men mamma var psykisk syk. Hun har bipolare lidelser, men jeg visste ikke det. Jeg hørte mamma gråte flere ganger på badet og merket at hun var veldig sliten. Da slutta jeg å vise mye følelser for mamma. Jeg ville ikke at hun skulle tenke på meg lenger. Kanskje hun stoppet å gråte på badet da? Jeg prøvde å snakke med helsesøster om alt kaoset jeg hadde inni meg, men hun var ikke så bra. Hun sa jeg var sykelig overvektig og ba meg kaste matpakken min på skolen for at jeg skulle bli tynn. Jeg var ikke litt overvektig engang, men jeg trodde på henne. Jeg gjorde som hun sa. Jeg fortalte det ikke til noen. Det var vår hemmelighet. En gang viste jeg til hun at jeg hadde rispet meg. Jeg visste ikke hva selvskading var på den tiden. Det var bare noe jeg hadde funnet ut av selv, hvis du skjønner. Det hun sa når jeg viste hun var at «Nå har du sett alt for mye på film». Barnevernet kom inn i bildet etter hvert, og etter mye fram og tilbake ender det med at jeg ikke lenger bor hos pappa, men bare hos mamma. Dette skjedde i 7. klasse. Grunnen til at jeg kun var hos mamma var fordi jeg var på møte med barnevernet, og der ringte jeg pappa. Jeg hadde han på høyttaler så dama fra barnevernet kunne høre, men det visste ikke pappa. Jeg sa til han at jeg kommer ikke tilbake for dere har sluttet å røyke inne. Loven sier at alle barn har krav på et røykfritt miljø. Jeg har alltid vært veldig opptatt av rettighetene mine. Da la han på, og så hørte jeg ikke noe mer fra han. Han valgte røyken over meg. Da bodde jeg kun hos mamma etter den dagen. Jeg merket mamma ble mer og mer lei seg. Orket mindre og mindre. En dag så måtte jeg flytte til mormor og morfar. Jeg fikk bare beskjed om at mamma er på en plass for å få det bedre. Jeg fikk ikke vite noen ting mer. Jeg gikk fortsatt i 7. klasse på den tiden. Jeg fikk besøke mamma av og til på sykehuset. Plutselig hadde mamma blitt kjempetynn. Det er ikke før jeg var 18 år at jeg fikk vite at mamma var innlagt på psykiatrisk sykehus fordi hun prøvde å ta sitt eget liv med heavy overdose mens jeg og søsteren min ikke var hjemme. Jeg føler det er litt min feil. Jeg var så sinna mot henne. Når mamma ble skrevet ut, flyttet jeg hjem til henne igjen. Søsteren min bodde da i et beredskapshjem på så jeg er alene med mamma. Jeg følte fortsatt at jeg måtte beskytte mamma ved å ikke lage bry for henne med mine følelser. Men ved å holde alt inni meg ble jeg veldig mye sint. Jeg synes synd på mamma som måtte holde ut med meg. Jeg startet på ungdomsskolen. Jeg kastet fortsatt maten min på skolen. Nå begynte jeg å telle kalorier i smug, bruke mindre saus på potetene som var til middag, hoppe over alle måltider unntatt middag. Middag spiste vi sammen, så for ikke bli oppdaget så spiste jeg sammen med mamma. Det jeg tok til meg på tallerkenen var nøye kalkulert med kalorier og vekt. Jeg måtte bli tynn. Jeg syntes det gikk for sakte, så jeg startet å kaste opp middagen. Jeg drakk mye vann for å slippe ut den utholdelige sultfølelsen. Natten var verst. Jeg var så sulten, jeg fikk ikke sove. I 9. klasse startet jeg å trene mer. Jeg løp 4 ganger i døgnet, og fotballtrening og turnering. Jeg satte på alarm 3 på natta, 6 på morgenen, 3 på ettermiddagen og 11 på kvelden. Mamma lot ikke merke til det. Endelig noe jeg hadde full kontroll over. Det var så deilig. Siste halve året i 9. klasse ble jeg mobba. Jeg sto igjen med 0 venner. Jeg orket ikke lenger å gå på skolen. Jeg fikk selvmordstanker, og jeg drev fortsatt med selvskading siden barneskolen. Mamma merket jeg var deprimert og tok meg til fastlegen. Hun spurte om jeg hadde slike tanker, og jeg svarte ja. Hun henviste meg til BUP, fikk avslag, Jeg var ikke syk nok. Jeg flytta til tanta mi og hennes familie på grunn av mobbingen. Der hadde jeg venner. Fetteren min, som jeg bodde med, er bare 1 år eldre enn meg, så vi hadde det veldig gøy. Han er der alltid for meg. Det var bra der, sosialt sett. Jeg slet fortsatt. Jeg fikk ikke til å løpe 4 ganger i døgnet lenger. Jeg måtte spise mer, siden der spiste vi alltid sammen. Det førte til at jeg alltid kastet opp. Jeg flyttet hjem til mamma igjen, men startet ikke på den gamle skolen. Jeg begynte på en annen ungdomsskole i nabokommunen. Jeg ble mobba der også, fordi ryktene hadde spredd seg og alle hadde trodd på dem. Da tenkte jeg at hvis jeg uansett skal ha det sånn på skolen, så kan jeg like så godt starte på den gamle skolen igjen med mye kortere skolevei enn å fortsette her og ta mange busser til og fra hver dag. Så da byttet jeg til den gamle skolen. Jeg ga faen i hva alle sa om meg. Eller latet hvertfall som. Jeg fikk venner igjen, og ting ble bedre. Jeg startet i 10. klasse. Endelig følte jeg at ting skulle gå min vei. 23. mai 2020, 10. klasse, var vi invitert på en strandfest av noen gutter. Vi dro på den festen. Mange drakk alkohol. Fjortisfylla. Jeg drakk også, men ikke så mye. Men nok til at jeg ble brisen. Og det var en gutt, jeg vet ikke om han drakk eller ikke, men han voldtok meg i skogen noen meter vekk fra stranda. Jeg var livredd. Jeg hadde sagt tydelig nei flere ganger med motstand. Til slutt så stivnet bare kroppen min. Etter det skjedde hadde jeg jord blandet med blod nedentil, og trusa mi var ødelagt. Lårene var fylt med blåmerker. Jeg hadde sperm på meg. Kvalmt. Venninnen min så meg sitte på en stein litt vekk fra festen og spurte hva som hadde skjedd. Jeg fortalte henne det. Nå skriver hun navnet sitt, men jeg sier et annet navn. Jeg sier Stine. Du er Stine! Hadde en gutt voldtatt deg, så hadde du røsket av han ballene og kastet dem til helvete. Dette var frivillig. Så jeg turte ikke si det til noen andre. Jeg turte ikke dra på legevakten, i tilfelle de ikke trodde meg heller. Jeg holdt det hemmelig, for alle fram til 1. februar 2021. Jeg hadde låst meg inne på rommet mitt. Det var sent på kvelden. Jeg skulle ta en overdose og kutte håndleddene mine. Mamma var hjemme. Hun skjønte at noe var galt. Jeg slapp henne ikke inn på rommet, så hun sendte meg melding. Jeg skrev til henne at jeg vil dø, og at jeg ikke klarer å få ut av hodet at jeg ble voldtatt. Det var da hun fikk vite det. Mamma tok meg med til legevakten, og jeg måtte bli innlagt på akutten. Først da var jeg hos psykolog hos BUP, men ikke behandling fordi jeg var for syk. Jeg hadde 5 innleggelser på akutten i 2021. 4 av dem varte 3 til 10 dager. Den siste innleggelsen var fra natt til 17. november og varte i 5 uker på akutten, før jeg ble overført til døgnpost for behandling. 2021 ble et år med mye flytting, fosterhjem og beredskapshjem. Jeg var en kasteball. Når jeg var mindre, var det flere besøkshjem og beredskapshjem, også så jeg var vant til det. Jeg hadde nøye planlagt å avslutte alt 17. november. Jeg hadde masse tabletter i lomma som jeg skulle ta før jeg skulle gå på togskinnene. Jeg tok aldri de tablettene, men jeg sto på skinnene og ventet bare på toget. Det var ingen som kunne stoppe meg. Det var klart for meg. Plutselig kom det en ambulanse som tok meg inn i bilen deres og kjørte meg til legevakten. Søsteren min hadde ringt politiet og sporet opp mobilen min. Politiet og ambulansen hadde visst lett etter meg lenge. Nå skriver hun et annet navn, som jeg kaller for... Vi kaller henne Silje. Mens jeg var innlagt, så jobbet Silje mye med meg. Hun var miljøterapeut på BUPA. Det var ingen som klarte å komme inn til meg. Forskjellen med Silje og de andre ansatte var at Silje ga seg ikke. Hun brydde seg faktisk om meg. Jeg gledet meg til Silje kom på jobb. Når hun ikke var på jobb, så var jeg uansett bare alene på rommet mitt, fordi de andre ansatte satt for det meste bare inne på kontoret og skrev uansett. Silje ble den ene jeg stolte på. Mens jeg var innlagt, fikk jeg ferdigstilt ADHD og PTSD. Når det nærmet seg tid for utskrivelse, så mente BUPA at jeg ikke burde bo hjemme. Mamma sa også at hun ikke klarte å ta ansvar for meg lenger. Hun klarte ikke å gi meg det jeg trengte, og jeg lot hun ikke heller. Jeg ville ikke at mamma skal bli lei seg på grunn av mine følelser, akkurat som da jeg var liten. Barnevernet fant en institusjon til meg. Den var for rus og atferd. Men jeg sliter ikke med rus, og heller ikke voldelig eller noe, så det passet seg egentlig veldig dårlig. Alt jeg ville var å bo hos Silje. Jeg sa det til barnevernet, og de ringte Silje og spurte om hun kunne ta meg inn hos henne, men hun sa nei. 3 dager senere ringte hun opp igjen til barnevernet og fortalte at hun ville ta meg inn allikevel. At hun ordner det. Jeg flyttet til Silje på nyttårsaften i fjor. Jeg har ikke hatt en eneste innleggelse etter det. Jeg sliter ikke like mye med mat, og Silje er veldig nøye på at jeg spiser nok uten å kaste opp. Hun passer på meg og setter grenser jeg aldri hadde hatt hos mamma. Her kan jeg gråte, le, begge er like akseptert og naturlig. Jeg har startet på DPS, men de er dårlige. Heldigvis er Silje også en god samtalepartner. Hun er som en streng mamma, men også bestevenn. Vi tuller og rører ekstremt mye. Her er det aldri rolig. Vi begge har ADHD. Etter jeg flyttet til Silje fikk hun sparken fra jobben sin, selv om jeg fylte 18 bare 2 uker etter jeg kom til henne. Etter fylte 18 så kan man ikke lenger bli innlagt på BUPA. NRK spurte oss om de kunne lage radio og nettsak om oss, og det sa vi ja til. Drammens Tidende lagde også nettsak om oss. Det er ikke før de sakene ble lagt ut at mange av vennene mine fikk vite det. De sakene sier lite om historien min. Veldig sånn overfladisk liksom. Hvis du klarte å lese dette og forstå alt dette, så fortjener du virkelig en klapp på skulderen. Sendt fra min iPhone! Kjære deg. Wow. Da jeg møtte deg, så fortalte du jo ikke, altså du fortalte jo at du hadde gått gjennom litt av det samme som meg, men du fortalte jo ikke så mye. Jeg har skikkelig respekt for deg, og jeg har skikkelig respekt for Silje, som tar vare på deg. Hun var en så hyggelig dame da jeg møtte henne, og jeg synes at det er veldig fint at media har tatt tak i dette, fordi det her er historier som trenger å bli hørt. Men den her følelsen som du satt med, og som du sitter med litt enda, at du ikke vil, eller at du vil på en måte ta vare på moren din og ikke vise henne dine true colors. Sånn var jo jeg også. Heldigvis så hadde jeg ganske mange sånn fra barnevern og sånn som jeg snakket med i stedet for på en måte, men jeg også følte at jeg måtte passe veldig mye på mamma på en måte, fordi jeg ønsket det selv, ikke fordi jeg følte at jeg måtte. Men det er jo veldig usunt å gjøre det som barn, og det er helt greit at du nå på en måte velger å ikke fortelle moren din om ting. Jeg gjør jo på en måte ikke det nå i den alderen jeg er i heller, så forteller ikke jeg mamma alt. Og det er jo en fin følelse, men ikke tenk på at du er grunnen til at hun ville ta sitt liv for noen år siden, for det er det absolutt ikke. Det er aldri barn sine feil at foreldre utagerer eller har en spesiell atferd. Barnevernet skulle jo vært koblet inn mye tidligere. Men jeg er veldig glad for at livet ditt har fått en så bra vei videre. Du og Silje er to så søte jenter. Jeg håper hun blir din familie, akkurat som min fosterfamilie er for meg fremdeles den dag i dag. Ja, dere tar godt vare på hverandre begge to. Det er så fint. At hun mistet jobben sin er idiotisk. Kan man ikke gjøre 2 fine ting på en gang hvis man klarer det? Men takk for at du delte historien din. Jeg vet at du har skrevet meg på Instagram. Jeg skal svare deg på Instagram. Ok. Jeg trodde det kom noen inn her. Jeg er jo alene hjemme. Men yes, det var videoen dere. Jeg håper at dere likte den. Jeg sier jo i hver video at jeg skal bli flinkere til å lese opp disse Løvetannbarna-videoene. Jeg vil jo det. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!